Vi i Bymiljøetaten driver med vinterdrift av kommunale veier. Vinterdrift betyr brøyting, strøing og bortkjøring av snø. Oslo er en by i utvikling. Det setter også en del endringer for hvordan vinterdriften i Oslo utføres. Byen bygges om, vi fortetter oss, vi får nye elementer inn i veinettet som gjør at vår vinterdrift endrer seg. I dag så begynner vinterdriften i Oslo allerede i det begynner å snø på noen veier. Og den dårligste kvaliteten vi har på vår vinterdrift er 3 cm snø før brøytebilene setter i gang. Og vi har 4 timer på å brøyte gjennom hele veinettet i Oslo. Det er en strekning tilsvarende Lindesnes-Kirkenes hvis vi hadde lagt alt etter hverandre. Veinettet i Oslo er stort, det er komplekst, det har også en del utfordringer som gjør at vinterdriften noen ganger kanskje ikke lever opp til de forventninger som folk har. Vi har krav i kontraktene våre som entreprenørene skal følge. Noen ganger er det ikke mulig å overholde disse kravene, for eksempel ved større snøfall som lammer hele veinettet. Veinettet i Oslo er sterkt koblet sammen med Statens vegvesen sitt overordnede veinett. Hvis det blir mye stans og stopp på europaveiene på grunn av trafikkuhell eller rett og slett bare en total stopp i trafikken, så vil også våre brøytesjåfører sitte i køene inn til byen. Vi står i kø som alle andre, og da tar det dessverre lengre tid å komme gjennom veinettet enn kontrakten våre sier. Vi ser også at brøytebilene blir stående i køer hvis snøfall eller glatt vær oppstår i rushtidsperiodene. Våre kontrakter er dimensjonert etter en normal vinter. Dette betyr at vi har maskiner og utstyr tilgjengelig som skal klare et normalt snøvær. Vinteren varierer, snøfallene varierer, og vi ser at det kan være store variasjoner fra år til år. Dette er jo da noe av utfordringen med å legge seg på et riktig nivå med tanke på beredskap og antall maskiner som skal være tilgjengelig. Det ene året kan det komme lite snø, året etterpå så kan det komme mye snø. Vi har eksempler på at snømengder har variert med 10-gangeren fra år til år. Dette er jo da utfordrende å dimensjonere seg etter, og Oslo kommune har valgt å legge seg på et jevnt høyt nivå, og da vil det i perioder kanskje være en overkapasitet på vinterdriften, og i andre perioder vil det tidvis være en underkapasitet. Når snøfallet treffer Oslo-området, så treffer det som regel også områdene rundt oss. Det betyr at alle som brøyter i andre steder enn Oslo også er opptatt med brøyting, og vi har ikke mulighet til å hente inn ekstra ressurser fra nærliggende kommuner. Ved behov så kan vi, hvis det ikke snør i andre kommuner, høre om entreprenørene kan skaffe noe mer utstyr, men som regel så er alle opptatt med vinterdrift på sine områder når værhendelsene treffer Oslo-området. Et spørsmål vi ofte får er, var ting bedre før? Og ja, kanskje noen forhold var bedre tidligere. Før så hadde man datoparkering i Oslo. Det betydde at man kun kunne parkere på en side av gata den ene dagen, og måtte flytte bilen til andre side den andre dagen. Dette medførte naturligvis et forenklet vinterdrift for kommunen ved at en side av veien var tilgjengelig og man hadde en forutsigbarhet for tilkomst. I dag er andelen biler i Oslo betydelig høyere enn det var før. På 60-tallet var det like mye biler i Norge som vi i dag har i nærområdet til Oslo. Dette gjør at datoparkering dessverre ikke vil fungere lenger. Det er for vanskelig å finne parkeringsplass, og ordningen vil ikke fungere. Vinterne var kanskje også mer stabile i gamle dager. Da var det mer vinter når det var vinter, og det var vår når det skulle være vår. En stabil vinter er lettere å holde et godt vinterdrift på. Man gjør tiltak en gang, og så holder det lenge. I dag ser vi at vi brøyter og strør omtrent om hverandre, fordi temperaturene varierer veldig mye mer enn de gjorde før. Vi ser også at en del andre rammebetingelser har endret seg.
Tidligere var det god plass i store deler av Oslo, men en ønsket byutvikling og fortetting gjør at vi nå bygger tettere innpå veitversnittet. Hager bygges ned, grøntområder bygges om, man flytter på hvor man har arealene sine. Man ønsker næring ut mot fortau for å skape levende gater. Dette gjør at vår mulighet til å legge snø i veiarealene forsvinner, og vi er nødt til å henlegge snøen i trafikkarealer og ikke utenfor veiareal. Det er også endringer innenfor miljøtankegangen og hvordan miljøet håndteres. Tidligere kunne vi for eksempel dumpe snøen omtrent fritt i havnebassenget. I dag skal all snø håndteres på en forskriftsmessig måte i henhold til gitte tillatelser. Ved å tippe snøen i sjøen, så kunne vi kjøre bort mye snø per tidsenhet, men det skapte jo utfordringer for sjøbunn, for liv i havet og for båttrafikken. I dag håndterer vi snøen gjennom snødeponier og har fått en mer begrensning på kapasitet på mottak av snø, som da igjen setter en begrensning på hvor mye snø vi kan fjerne fra veinettet per tidsenhet. Vi ser også endringer i kollektivtrafikken i Oslo. Et større antall leddbusser er i dag ute på veinettet, og de har en annen fremkommelighet enn enkeltbusser. Dette stiller store krav til kommunens vinterdrift, og vi ser at når disse bussene tidvis får stans, så påvirker det vår mulighet til å utføre vinterdrift på det resterende veinettet rundt disse kjøretøyene. Vi ser også at andelen piggdekk har endret seg. Tidligere var det et stort andel piggdekk i Oslo, med dertilhørende kanskje utfordringer med luftkvalitet. I dag er det mange som bruker piggfrie vinterdekk for å sikre en god byluft. Dette kan være til tider utfordrende hvis det er veldig isete veibane. Da er piggdekk bedre, men under en totalt sett vinterperiode i Oslo vil piggfrie vinterdekk være et minst like godt alternativ. Og spesielt for byluften er piggfrie vinterdekk mye, mye bedre. Piggdekk har også den effekten at den river opp is og snøsåle, sånn at under gitte tilfeller så vil også en andel piggdekk bedre fremkommeligheten for piggfri dekk ved at de får bedre feste. Vi i Bymiljøetaten drifter kommunale veier, fortauer og gangveier. Vi har ikke ansvar for riksveier, og vi har ikke ansvar for private veier, og det er mange arealer i Oslo som ikke Bymiljøetaten har ansvar for. Innenfor Ring 1 er det gårdeiers ansvar å brøyte og strø fortauene utenfor sin bygård. Vi har forståelse for at publikum kan ha utfordringer med å skille det kommunale veinettet fra det private og det statlige. På Oslo kommune sine nettsider ligger oversikt over de veier som Oslo kommune har ansvar for, og de veier som Statens vegvesen har ansvar for. Der kan man også lese mer om kravene til vinterdrift i Oslo. Vinterdrift av veier er utfordrende, og vi kan skjønne at det tidvis kan være uforståelig for folk hvorfor veien brøytes på den måten den brøytes. Vi har behov for å bli kvitt snøen. Snøen må ut av veiarealet så godt det lar seg gjøre, hvis ikke vil den ligge til hinder for en eller annen trafikantgruppe. Ofte begynner vi å brøyte veien midt i veien og legger snøen ut på siden. Derfor vil kanskje kjørebanen brøytes først. Så vil det ta noe tid før maskinene kommer tilbake og brøyter neste felt, om det da er et kollektivfelt eller sykkelfelt. Før man kommer tilbake igjen og kanskje får brøytet fortauene hvis snøen skal over fortauet og ut i bakkant. Noen steder legger vi snøen inntil parkerte biler. Andre steder blir snøen liggende langs fortauskanten. Og noen steder så får vi kanskje lagt snøen opp i en midtdeler. Vi prøver å legge snøen der den er til minst hinder. Når vi brøyter veier og fortau, er vi avhengig av å komme frem med våre maskiner.
vi ser fra tid til annen biler, sykler, bygningsmateriell, elementer som er hensatt og står til hinder for vår drift. Det kan medføre at vi ikke kommer fram med det normale brøyteutstyret vårt på veien, må stoppe brøytingen og komme tilbake med en mindre maskin for å komme igjen frem. Det vil naturligvis medføre at det tar lengre tid å få brøytet akkurat utenfor ditt sted og få brøytet din vei. Våre entreprenører melder slike avvik inn til oss, sånn at vi i Bymiljøetaten har oversikt over hvor det er utfordringer. Disse kan vi bruke til blant annet å be vår bypatrulje om å intensivere kontrollen i enkelte gater, hvis vi ser at det er mye feilparkerte kjøretøy som står til hinder for vår vinterdrift. Noen steder så kan ikke de store veimaskinene komme seg på fortauet, og det går egne maskiner for å brøyte fortauene. Disse kjører ikke alltid sammen med maskiner som brøyter veibanen, så det kan være noe tid mellom at kjørebanene brøytes og fortauene brøytes. Vi tilstreber å brøyte de samtidig, men med tanke på at de mindre maskinene som går på fortauet har noe mindre kapasitet, spesielt ved stor snøfall, så tar det noen ganger lengre tid. Maskinene som brøyter på fortauet må også av og på fortauskanter, rundt skilt, lysstolper, fotgjengeroverganger, og de har noe mer utfordrende arbeidsvilkår enn de som bare brøyter vei. Under brøyting så vil man kunne oppleve at det ligger igjen en brøytekant fra vår brøyting ved din private avkjøring, ved din inngang. Dette er snø som har kommet når vi har brøytet veiarealet utenfor. Vi har dessverre ikke mulighet til å rygge tilbake og ta med snøen fra alle slike innkjøringer. Da ville vi brukt alt for lang tid på å brøyte gjennom Oslo. Hvis du har fått slik snø i din innkjøring, så kan du ikke kaste denne snøen tilbake igjen ut på fortauet, men må gjerne skuffe den og legge den ved siden av din innkjøring i vår allerede eksisterende snøhaug. Vi prøver så langt det lar seg gjøre å holde alle våre arealer fremkommelige under vinteren. Men tidvis så vil noen trafikantgrupper merke at snømengdene gjør det mindre fremkommelig. Det kan være for kjørende, det kan være for syklende, og det kan være for gående. Vi gjør også feil, og vi har sett at noen ganger så legges snøen på uhensiktsmessige steder. Dette prøver vi å fange opp så raskt det lar seg gjøre etter at brøytingen er utført, og vi prøver å rydde opp i dette så raskt det lar seg gjøre. Det kan enten være å frese snøen ut på siden, hvis det er mulig, eller så må snøen kjøres bort. Vi kan også se at snøen kanskje ikke bør ligge på dette arealet, men på et annet sted i veitverssnittet. Det kan således oppfattes da brøyting som utføres uten at det har snødd. Vi ser også noen ganger behov for å kalle ut maskinene våre på en ekstra gjennombrøyting. For eksempel av fortauer, hvis vi ser at nå har snøsålen begynt å bli løs, eller den går opp på grunn av endringer i været. Så i stedet da for at vi skal gå rundt i masse løssnø, så kan vi ha et brøytetiltak, selv om det ikke har snødd. Det er da ikke alltid like lett å plassere denne løse snøen på en god måte. Den kan røsse litt tilbake. Vi ser også en del steder at biler kjører inn og ut av parkeringsplasser, inn og ut av innkjøringer, og drar med seg snøen ut over steder som vi allerede har brøytet. På den måten kan det også se ut som at det er rart brøytet, ved at det plutselig kan ligge en snøhaug på et sted som ellers er godt brøytet. Når du skal måke fram bilen din, eller koste snø av bilen din, så vennligst ikke kast snøen ut i kjørebane eller fortau. Legg snøen der det allerede ligger en brøytekant. Dette sikrer en god fremkommelighet for alle rundt deg. Vi har også en del trafikale utfordringer å tenke på under vinterdriften. Derfor kan man oppleve at man på dagtid kanskje er rask gjennom å brøyte, og så bruker man kveld og natt og perioder med mindre trafikk for å rydde opp og gjøre det veldig bra. Dette er bedre for maskinene våre. De har mindre utfordringer med biler og trafikk å forholde seg til. Maskinen som kjører på fortauet kommer lettere fram når det er færre fotgjengere ute. I Oslo benytter vi ikke elmaskiner til vinterdriften av veinettet.
Dette gjør vi da vi ser at de har kort brukstid, og vi har store krav til oppetid på veinettet vårt. Vi har tatt en vurdering hvor vi har konkludert med at det er kravet til oppetid og fremkommelighet skal veie tyngre enn kravet til nullutslipp i vinterdriften. Vi jobber aktivt med å få inn elmaskiner i de tilfeller det er mulig. Og man kan oppleve å støte på elmaskiner ute, for eksempel privatbiler som er ute for å måke trapper. Vi har også snøfresere som kan gå på el i de steder hvor vi er ute og manuelt brøyter. Under brøyting må vi legge snøen et sted. I et veitversnitt som har lite plass til snø, er det alltid utfordrende å finne ut hvor snøen skal ligge. Ofte står vi i en situasjon hvor alle trafikantgrupper egentlig er prioritert. Legger vi snøen på fortauet, vil den ligge i veien. Legger vi snøen i sykkelfeltet, vil den ligge i veien. Og lar vi snøen ligge i kjørebanen, vil den ligge i veien. Det er således vanskelig å finne alltid den helt rette plasseringen av snø. Vi ser at plassering av snø kan være utfordrende for veldig mange, og at vår plassering av snø til tider kan være problematisk. Spesielt gjelder dette de store trafikerte veiene hvor det blir mye snø. I et veitversnitt hvor alle trafikantgrupper er prioritert, må vi dessverre foreta strenge prioriteringer og vurderinger på hvor snøen skal ligge. Noen steder vil man da oppleve at snø ligger på fortau. Noen steder vil snø bli liggende i sykkelfelt. Og noen steder vil snøen kunne være til hinder for bilfremkommeligheten. Man kan også oppleve at fortau på en side av veien er brøytet, men ikke fortau på den andre siden av veien, men at det brukes som snødeponi. Dette er løpende vurderinger vi tar gjennom hele vinteren, og det er vanskelige vurderinger som skal ivareta fremkommelighet, trafikksikkerhet og drift. Vi er på ingen måte ferdig med denne evalueringen, og vi vurderer fortløpende hvor snøen skal ligge. Vi vil naturligvis jobbe raskt med å få vekk snøen fra de steder hvor snøen ligger til særlig hinder. For å få til dette må vi fjerne snø og kjøre den til deponi eller frese den ut på siden. Dette er en tjeneste som kommer etter at veinettet er brøytet. Denne tar lengre tid enn vanlig brøyting, og vi vil ikke rekke å frese ut snø, kjøre bort snø og samtidig overholde de kravene vi har til gjennombrøyting. Derfor vil vi brøyte veiene først, og så komme tilbake og fjerne snøen i ettertid. Ved snøfjerning vil det også være en totalprioritering for hele veinettet i Oslo. Vi må prioritere hvilken snø som skal fjernes når og hvor, basert på en totalkapasitetsberegning på tilgjengelig deponi og tilgjengelige maskiner. Når vi kjører bort snø, setter vi opp parkeringsforbudsskilt i de gater hvor det er behov for det. Da må publikum fjerne bilene sine når det er parkering forbudt. Gjør man ikke det selv, så får man hjelp fra bypatruljens personell og vår tauebiler. Dessverre koster det ganske mye penger. Det tar også lang tid. Vi oppfordrer alle til å flytte bilen sin selv. Da går vårt arbeid mye raskere, og man kan få tilbake gata si fin og tom for snø mye kjappere. I forbindelse med bortkjøring av snø er det et stort apparat som skal i drift. Vi vil kanskje måtte komme inn med store, tunge veihøvler for å skrape is, for å få med all snø og is vekk. Vi må kanskje løsne på fastfryste snøhauger. Vi må ha tilstrekkelig med maskiner som kan frese snø, og vi må ha lastebiler som kan kjøre bort snø. Vi må også ha tilgjengelighet på deponier. De steder vi kan frese snø ut i sideareal av vei, så gjør vi dette, da dette er en rask og effektiv måte å bli kvitt snøen på. Ofte er det de samme maskinene som brøyter, som også da ettertid kjører bort snøen. Derfor er det vanskelig å gjøre begge arbeidene samtidig. I de tilfeller vi begynner bortkjøring av snø, så vil dette varsles spesielt med skilter i gaten og informasjon på kommunens nettsider.
Når vi kjører bort snø, så kan man oppleve at snø tippes ved siden av veien, eller at man flytter snø fra en ende av veien og over til en annen ende. Dette gjør vi i de tilfeller hvor snøen ikke er sterkt forurenset, og snøen er av samme kvalitet. Slik type lokal snøhåndtering er i overensstemmelse med rammene og føringene fra statsforvalteren på hvordan bortkjørt snø skal håndteres. Kan vi ikke håndtere snøen lokalt, så må den kjøres på deponi. I Oslo har vi ett snødeponi. Det er snøsmelteren Terje. Den må da ta imot snø fra hele byen. Snødeponiet har en gitt kapasitet per time, og den setter dessverre begrensningen på hvor mye snø vi kan kjøre bort. All snø som monteres på lekteren renses for grus, forurensninger, partikler, og man slipper rent vann ut i sjøen. Bymiljøetaten har sett behov for å effektivt få bort mye snø på kort tid. Vi har derfor valgt å bruke enkelte parkeringsplasser rundt omkring i byen som mellomlager for bortkjørt snø. Dette er snø vi fjerner fra veinettet, som vi ikke kan håndtere lokalt, og som skal på deponi. Men vi har ikke kapasitet på deponiet akkurat da. Det er en forskjell på mellomlagring av snø og lokal snøhåndtering. Mellomlagring av snø er snø som kjøres til definerte parkeringsplasser, ligger på disse plassene en periode før vi kjører snøen videre til sluttdeponi. Lokal snøhåndtering er snø vi håndterer lokalt ved å frese ut, legge i en haug og la smelte til våren naturlig. De stedene vi bruker til mellomlagring av snø er planlagt på forhånd og har en vurdering rundt seg med tanke på miljø, støy og bruk. Når vi kjører bort snø, så vil utfresing av snø kanskje være den metoden vi bruker i størst omfang. Ved utfresing av snø fra vei har vi lov til å frese snø inn på privat areal og også inn i din private hage. Dette ligger innenfor tålegrensen for å bo ved siden av vei. Vi skal naturligvis ikke ødelegge busker og bygg som du har på din eiendom. Har du opplevd skade som følge av vår vinterdrift, så kan du melde inn dette til Bymiljøetaten. Alternativt bruke våre entreprenører. Det er de som vil behandle saken, og du kan gjerne henvende deg direkte til entreprenør ved brøyteskade. Informasjon om hvem som brøyter kommunale veier i Oslo finnes på kommunens nettsider. I Oslo bruker vi grus og salt i vinterdriften. Vi får mange spørsmål om hvorfor vi ikke salter mer, og hvorfor vi salter så mye som vi salter. Det veinettet vi salter er nøye utvalgt, og vi salter kun et begrenset veinett av miljøhensyn. Vi vet at salt har negative påvirkning på kjøretøy, sykler og naturen rundt oss. Derfor ønsker vi å salte minst mulig, men fremdeles nok til at vi kan sikre en god fremkommelighet. Salt trenger energi for å virke. Energi får salt fra bilhjul, fra sykkeldekk eller fra oss mennesker som går. Det er bevegelsen i saltet, knusingen av saltet, som frigjør energien, som er bundet i saltet og som gjør at saltet virker og bryter koblingene mellom snøen og underlaget. Derfor må vi dessverre bruke litt mer salt på de steder hvor det er mindre trafikk. Derfor ønsker vi ikke å salte mer enn vi må, og spesielt fortauene vi salter er nøye utvalgt for at vi skal kunne holde en høy kvalitet uten å ha et altfor høyt forbruk av salt. Vi salter også kjørebanen i hovedveiene. Dette er grunnet trafikksikkerhet. Her går det mye biler, her går det mye tungtrafikk, her går det mye kollektivtrafikk. Disse må ha en forutsigbar fremkommelighet. På hovedveinettet bruker vi ikke salt på fortauer. Dette er valgt for å redusere den totale saltbelastningen for Oslo. Vi bruker to typer salt i Oslo. Vi bruker tørt salt, og vi bruker saltløsning.
Tørt salt er de hvite saltkornene du ser kommer ut av maskinen, og som kanskje kan ligge igjen på fortauet. Tørt salt benyttes i all hovedsak rett før og under snøvær. Det er ikke noe annet enn et vanlig natursalt, som enten kommer fra sjøvann eller fra berg. For saltløsning så brukes vi magnesiumklorid. Saltløsning er vann iblandet litt salt. Saltløsning bruker vi i de tilfeller hvor vi ikke har nedbørshendelse, men vi skal salte for å hindre at fuktigheten som alt er på veien, fyser til. Vi bruker magnesiumkloriden både til vanlig vinterdrift, men også til støvdempingstiltak på vinteren i de perioder hvor vi har stabil kulde, men lite utskifting av lufta i Oslo, og således utfordringer med dårlig luftkvalitet. På alt annet veiareal, fortauer langs hovedvei, boligveier, fortauer langs boligveier, gang- og sykkelveier, parkeringsplasser, så bruker vi grus som strømiddel. Vi har stort fokus på fremkommelighet for de gående og syklende og kjørende. Derfor bruker vi mye strøgrus, og vi bruker også nødvendige mengder med salt. Vi ønsker ikke å gå på bekostning av trafikksikkerhet og fremkommelighet, og vi strør når det er behov. Ofte kan det være behov flere ganger om dagen, da er vi ute flere ganger om dagen. Noen ganger så spiller ikke været helt på lag med oss. Vi har hatt situasjoner hvor vi har utført et strøtiltak. Like etter at vi har strødd, så kommer det regn som fryser til is over strøgrusen, og det virker som vi ikke har vært og utført arbeid. Da tar det dessverre noe tid før vi er tilbake igjen og får strødd på nytt. Vi har jo et helt veinett som skal strøs, og har det blitt glatt ett sted, så har det med all sannsynlighet blitt glatt alle andre steder også. Da må vi få tid til å jobbe oss igjennom, sånn at det kan oppstå situasjoner hvor vi har utført et arbeid, og kun kort tid etterpå så ser det ikke ut som vi har gjort en jobb. Da kommer vi tilbake og gjør jobben på nytt igjen. Vi ser også at været kan vaske ut effekten av salt. Salt utvannes ved nedbør, sånn at hvis det kommer regn og ikke snø, så må vi tilbake og salte mer. Vannet vasker ut salteffekten, og den mister sin effekt. Når det blir glatt i Oslo, har entreprenørene gitt det tidsfrister på seg til å strø. For hovedvei og prioritert vei, så er denne fristen 4 timer fra det er blitt glatt. For alt annet veinett er fristen 7 timer. Dette betyr at uansett når på døgnet det blir glatt, så vil våre entreprenører starte å strø. Det går raskere å strø på natterstid enn det gjør på dagtid, nettopp fordi vi slipper å komme bak personer på fortauet som går, og vi slipper å stå i kø. Det er også mer trafikksikkert for våre mannskaper å jobbe på natta. Dette betyr at vi ofte da kan være ute på natta, bråke litt, men da kan man tenke at da er det strødd til jeg skal på jobb dagen etterpå. Vi ser at været er i endring, og det medfører også at ingen vintre er like. Selv om Bymiljøetaten jobber aktivt med å redusere saltforbruket vårt av miljøhensyn, så vil man kunne oppleve at man kanskje får en økning i saltet, selv om vi jobber aktivt for å redusere saltbruken vår. Vi ser at det vekslende været har stor innvirkning på hvordan vinteren blir. De perioder vi har stabilt vintervær, har vi mindre behov for å salte enn i de perioder hvor vi har vekslende vær. Værhendelser med vekslende vær rundt null, med noen dager med pluss, så noen dager med minus, så pluss igjen, er det verste været vi kan ha med tanke på fremkommelighet på veinettet vårt. Ved disse værhendelsene vil vi måtte bruke mer salt for å oppnå samme effekt. Får vi stabilt kald vinter, vil behovet for salt reduseres. Det samme vil behovet for jevnlig grusing, sånn at vi kan få lengre effekt av tiltakene våre. Dårlig luft i Oslo kan påvirke bomiljøet for mange. I de perioder vil Bymiljøetaten utføre renhold og salting av veinettet for å binde finstoffet i veistøvet og forbedre luftkvaliteten. Vi vil i så måte utføre et miljønegativt tiltak ved å salte,
men det vil totalt sett forbedre luftkvaliteten i byen, og vil være et totalt sett bedre miljøalternativ enn å ikke utføre tiltaket på vinterstid.